Så det blir filmet, du må ikke være beskjeden. Ja, start. Nå har du begynt. Ja, du har begynt. Kom inn. Målet. Oi. Bra, gå, hjelp mann! Slutt deg! Bra strykk! Få den ut! Rop. Først med. Kom igjen. Gå! Nei! Snu. Hjelp han! Hjelp han! Gå! Målet! Ja! Gå! Mona. Vad ska jag? Gå. Okay. Gå! Ja! Åh, synd! Ja! Åh, synd! Atten, först. Ja. Ja, ja. Vad tror du?